Kunde, hei. Hvor mye koster eplene? Kunde, hei. Hvor mye koster eplene? Selger, de koster 25 kroner per kilo. Selger, de koster 25 kroner per kilo. Kunde, kan jeg få et halvt kilo, takk? Kunde, kan jeg få et halvt kilo, takk? Selger, selvfølgelig. Noe annet? Selger, selvfølgelig. Noe annet? Kunde, ja, har du økologiske tomater? Kunde, ja, har du økologiske tomater? Selger, ja, de er her. De koster 40 kroner per kilo. Selger, ja, de er her. De koster 40 kroner per kilo. Kunde, fint. Jeg tar et kilo, takk. Kunde, fint. Jeg tar et kilo, takk. Selger, vil du ha pose? Selger, vil du ha pose? Kunde, nei takk, jeg har med egen pose. Kunde, nei takk, jeg har med egen pose. Selger, det blir 45 kroner til sammen. Selger, det blir 45 kroner til sammen. Kunde, her er 50 kroner. Kunde, her er 50 kroner. Selger, takk. Her er 5 kroner tilbake. Ha en fin dag. Selger, takk. Her er 5 kroner tilbake. Ha en fin dag. Kunde, takk, i like måte. Kunde, takk, i like måte. I dagligvarebutikken? I dagligvarebutikken? Ansatt, hei, trenger du hjelp med noe? Ansatt, hei, trenger du hjelp med noe? Kunde, ja, hvor finner jeg melk? Kunde, ja, hvor finner jeg melk? Ansatt, melken er i kjøleskapet bakerst i butikken. Ansatt, melken er i kjøleskapet bakerst i butikken. Kunde, takk. Har dere glutenfritt brød? Kunde, takk. Har dere glutenfritt brød? Ansatt, ja, det er i hylla ved siden av frysedisken. Ansatt, ja, det er i hylla ved siden av frysedisken. Kunde, flott. Jeg finner det. Kunde, flott. Jeg finner det. Kassadame, hei. Fant du alt du trengte? Kassadame, hei. Fant du alt du trengte? Kunde, ja, tusen takk. Kunde, ja, tusen takk. Kassadame, det blir 186 kroner. Kassadame, det blir 186 kroner. Kunde, kan jeg betale med kort? Kunde, kan jeg betale med kort? Kassadame, ja, bare sett inn kort og tast koden. Kassadame, ja, bare sett inn kort og tast koden. Kunde, ferdig. Kunde, ferdig. Kassadame, kvittering. Kassadame, kvittering. Kunde, nei takk. Kunde, nei takk. Kassadame, ha en fortsatt fin dag. Kassadame, ha en fortsatt fin dag. Kunde, takk, i like måte. Kunde, takk, i like måte. På kafé. På kafé. Kunde, hei.
Jeg vil gjerne ha en kaffe, takk. Kunde, hei. Jeg vil gjerne ha en kaffe, takk. Ansatt, vil du ha svart kaffe, cappuccino eller latte? Ansatt, vil du ha svart kaffe, cappuccino eller latte? Kunde, en cappuccino, takk. Kunde, en cappuccino, takk. Ansatt, vil du ha noe å spise også? Ansatt, vil du ha noe å spise også? Kunde, ja, en kanelbolle. Kunde, ja, en kanelbolle. Ansatt, det blir 68 kroner. Ansatt, det blir 68 kroner. Kunde, jeg betaler med Vipps. Kunde, jeg betaler med Vipps. Ansatt, supert. Cappuccinoen kommer straks. Ansatt, supert. Cappuccinoen kommer straks. Kunde, tusen takk. Kunde, tusen takk. På apoteket. På apoteket. Ansatt, hei. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ansatt, hei. Kan jeg hjelpe deg med noe? Kunde, ja, jeg trenger noe mot hodepine. Kunde, ja, jeg trenger noe mot hodepine. Ansatt, Paracet eller Ibux? Ansatt, Paracet eller Ibux? Kunde, hva er forskjellen? Kunde, hva er forskjellen? Ansatt, Paracet er mildere. Ibux virker også betennelsesdempende. Ansatt, Paracet er mildere. Ibux virker også betennelsesdempende. Kunde, da tar jeg Ibux. Kunde, da tar jeg Ibux. Ansatt, noe annet du trenger? Ansatt, noe annet du trenger? Kunde, nei, det er alt. Kunde, nei, det er alt. Ansatt, det blir 79 kroner. Ansatt, det blir 79 kroner. Kunde, her. Kunde, her. Ansatt, takk. God bedring. Ansatt, takk. God bedring. Kunde, takk skal du ha. Kunde, takk skal du ha.